Du glemmer aldri lukten av en ny bil. Nei, nå synes jeg det begynner å lukte forferdelig i dette gamle vraket ditt. Ja, det har blitt verre og verre de siste ukene. Det er akkurat som en fisk å sitte i bilen og røyke. Nei, men i all verden, du har en fisk i baksettet ditt, jo! Kom innom Åsen bil på Minnesund for en prøvetur, uten fiskelukt. Ja, men var det svært her da? Nå har jeg endelig fått en bil som ikke lukter fisk i. Takk. Takk for en god tur.